Samtidig som dere har en tanke mot det som skjer mot slutten av nå. Det er litt viktig, og så ikke alt er svart-hvit. Her er vurderinger som må tas underveis. Og en av de, hvis du er et stort selskap, et lite selskap, så er verden litt forskjellig. Og som jeg sa til dere, helt i begynnelsen her, pass på dette med diversifisering. For noen selskaper med tett eierskap, så er det sikkert smart, men for et selskap som er notert, så er det ikke smart. For der er eierne allerede diversifisert. Og det her problemstillingen da ligger i selskaper som er tett eide. De diversifiserer. Det er ikke nødvendigvis like smart, fordi det mangler fokus på enkeltbransjer. Det kan gå galt. Lederen har også et kapasitetsproblem. Så nå er vi i kapitalstruktur. Nå har vi sett på kapitalkostnad. Nå må vi tenke lite av en kapitalstruktur. Og så må vi passe på at vi har flere fokus på litt flere ting samtidig. Så nå har jeg så langt snakket om kapitalstruktur. Nå snakker jeg om kapitalkostnad. Nå snakker jeg om kapitalstruktur. Så det vi kan stille spørsmål om, kan en kapitalstruktur være bedre enn annen? Vi er ikke så sikre på det. Men det vi kan i hvert fall si først og fremst, det er at vi hadde en analyse ganske tidlig, og der stod vel egentlig Modigliani. Han er portugiser. Jeg var nede på han. Han er fra Nord-Portugal. Han er fra nord om Porto. Braga. Jeg var på en liten seanse sammen med han noen år tilbake. Han var med på, han er en litt eldre mann da, selvfølgelig. Han var på link fra han bor i USA. Milla er jo amerikaner. Og da jeg kom på slutten av 50-tallet, så hadde jeg plutselig en strukturidé om hvordan gjeldsgraden kunne påvirke selskapene. Og det skal vi også prøve å via framføre. Og så skal vi framføre et argument i en simple world, som sier at det skal ikke ha noen påvirkning. Men det er ikke nødvendigvis i en complex world. Men vi holder oss i en enkel verden. Er det ok? Jeg kan ikke gå inn i alle kompleksiteten. Og så bruker vi begrepet at vi har gearing. Og så legger vi merke til at leverage effect, for eksempel, er en gjeldseffekt. Så hvis du går inn i en, hvis du leser sånne internasjonale journaler, og dere vil finne sånne i kapitalstruktur, så vil dere helst finne begrepet leverage effect. Og det vil si at det er ofte en leverage effect også på enkeltselskaper. Når det så skjer, det er at du får sånn, nå gjelder den fast. Så når plutselig verdien på aksjene dine faller 30%. Det er ikke uvanlig. Hva skjer da med gjeldsgraden? Buff! Leverage effect. Og det betyr at du får en helt annen gjeldsgrad. Bare ved fall i egenkapitalmarkedet. Så. Tenk. Dermed så får du en helt annen. Plutselig hvis nå et selskap hadde vært notert. Så var det en helt andre betingelse på gjelder din. For det kommer Standard & Poor's og sier at du har en langt lavere egenkapital i år enn du hadde i fjor. Opprenta 2%. Katastrofe. Konkurs next. Det er ikke mye som skal til for at bedriftene sliter med det problemet med gjelder. Fordi det er en fast kostnad. Og det er allerede problemstillingen med å utbetale utbytte, enkelte. Og da kan du bare tenke dere hvordan små endringer gjelder hvis den er 80% av gjeldsgraden din.
Store summer. Et par millioner. Det er ikke urimelig. Hvor mange bedrifter sitter og har et par millioner i overskuddet? Plutselig er han vekk. Du skal betale for det. Så det er leverage-effekten. Og så skiller vi mellom gjeld og egenkapital. Nivå på risiko. Og da vet vi at gjelder får du en mindre rentekostnad på. Det vet vi normalt sett, fordi at renten for eksempel i dag er ned på, kanskje ned på 5-6% på lån. Egenkapital må du i hvert fall regne med at det forventes en avkastning på 10-12%. Og da ser dere det siste argumentet er jo rett og slett at rekkefølgen på kravet ved konkurs, likvidering. For dere ta en vurdering slik som dere vil selv på det her. Pass på at det er i hvert fall det er bare et faktum. Så skal jeg ta og prøve dere litt underveis i dag. Nå kommer jeg til å bruke dere lite grann som sitter her, og så skal jeg prøve å se om dere forstår hva jeg er. For jeg prøver rett og slett en total markedsverdi modell som ligger under Miller og Mogliani, og vi ønsker å gå fram slik at vi finner en fordeling mellom det som går til gjelda og det som går til egenkapitalen med basis på cashflowen Y. Og da har vi sagt det slik at den verdien med fotskrift 0 debt plus equity K0 V0 samme. Nå tenker vi oss igjennom at vi tenker på nettet kontantstrømmene. Og da har vi to elementer i det. Utbytte og gjeld. Utbytte betalt eierne. Rentene på gjelda går til kreditorene. Så la vi verdien på egenkapitalen gange kapitalkosten på egenkapitalen pluss gjelda. Samme. Skal være ligge i cashflowen. Vi lar alt gå ut. Så kan vi rett og slett uttrykke som da går alt ut som utbytte og renta, altså bare fordel det, og vi må ha en vekting av det. Så da er Y en konstant, og da kan vi rett og slett beregne verdien av selskapet som Y delt på K0. Så hvis Y er, da er selskapet sin totale kontantstrøm, vi antar den å være evigvarende, så kan vi dele den opp slik som det her, at VE er lik Y minus det du betaler til gjelda, delt på KE. Hele det uttrykket altså. Og dermed så kan jeg dele det opp som den avkastningen du har til egenkapitalen, KE ganger VE, er lik Y minus det du må betale til gjelda. Bond. Så bare fakturerer vi ut V0. Ta den bort, rett og slett. Er det greit? Så har vi med oss hele tatt at V0 ganger V1 ganger KE over V0 er lik Y minus. Så har vi med oss den VBN ganger KBN ganger V0 over V0. Som vi kan sette opp på to brøkker. Som lik 0. Setter vi V utenfor, og kan jeg rett og slett uttrykke den V0 som Y over den brøkken, over den som går på igjen VE ganger KE, der du får på verdien på egenkapitalen, over total, vekt altså, pluss vekten av gjelda. Ja, men det er jo lik Y over K0. Og dermed så har vi kommet frem til et uttrykk for V0. Totalselskapet som er identisk etter vi har delt det opp i både gjeld og egenkapital. Men dere ser at underveis her, så er fordelingen her
varit inom egenkapital och gäll. Om man där förutsättningen till Milano Mogliani, så ser du att här har vi någon konsekvens. Lägger du märke till att VE gange K är lik D och VB gange KB är lik I. Men vad hade vi för? Och då måste vi igen märka oss att vi går upp på gäll och så tar vi ut skatt. Och då kommer konklusionen här. Det första vi slår fast det är att hvis du ändrar gäldsgraden så vill du ändra V0. Men när gör du det? Är det enaste du kan göra det med det är att ändra kontantströmmen Y. Eller K0. Det är inte något problem att argumentera för att ingen av dessa blir påverkad av din gäldsgrad. Därmed så slår jag fast att ändra gäldsgraden har ingen effekt på Y. Och det enda som bestämmer den igen är eiendelen som du har investerat i. Så ändra gäldsgraden vill heller inte påverka K0. Avkastningskravet. Är det krav som leverantören av kapitalen har. Och då måste man passa på att det är både gäldshavare och egenkapitalhavare. Och då är det bestämt av systematisk risiko. Vad var systematisk risiko? Jo, det är marknadsrisikon, betan. Så vi kan konkludera. 1. Kun vill du ändra kapitalstrukturen i sig själv. Kan icke ändra marknadsvärdet. Så det enda måten det kan utveckla vidare värdien till investerarna är genom investeringsbeslutningarna. Nåvärde. Du accepterar projektet med positiv nåvärde. Så din finansieringsbeslutning har ingen effekt. Husk på igen vad vi har som basis. A simple world with no tax. Ingen skatt. Så sällskapen som visar det med den samma nivå på systematisk risiko kan då antas att ha samma kapitalkostnad. Uansett om det är olik grad av gäld i balansen. Och då märker vi oss vad som påverkar K0 till barn K0 alltså, det är KPM. Det är bättre. Systematic risk. I en enkel world. Förutsättningar. Så. På vilken nivå på risiko? Så förväntar det att det kan låna. Och sätta in pengar som det vill. Och uansett kan du få på räntorna. Det är helt säkert förenkling. För om du har 90% gäll
så må du være klar at du får en høyere kapitalkostnad fra banken i dag, i hvert fall reelt sett. Men det er forutsetninger. Ingen markedstransisjonskostnader. Det er ingen kostnader heller ved konkurs. Ja, det er noe til det. Det har enorme kostnader. Bare du går inn i financial distress, så oppstår det kostnader. Høyt rente, for eksempel. Og det er ingen forskjell mellom corporate borrowing and personal borrowing. Og det betyr at selskapet kan låne på samme betingelse som investor. Det er også en sannhet med modifikasjoner, fordi vi vet at risikoen er mye verre med et selskap som går konkurs. En person kan ikke gå konkurs. Bankene har det for livet. Du blir aldri kvitt det. Du har ikke sett på inkassogjelder i det siste. Men husk på at den inkassogjelder, den blir du aldri kvitt som person. Men selskapet er nok med å gå konkurs. Så er det kvitt det. Et lite eksempel. Ingen skatte selvfølgelig. Et lite eksempel. La oss da tenke oss tre ulike opsjoner på gjeldsgraden på et sånt selskap som har 100 millioner i maskiner. Vi har en kontantstrøm på 15 000 alle sammen. Og nå kan dere se hva som skjer. Dette er et veldig godt eksempel. Tenk på kontantstrømmene. Så må du trekke ut rentene utifra den gjeldstrukturen du har. Og nå må du huske på at den opsjon 2 er 5000 med 50% gjeld, og 8000 ved 80% gjeld, 10%. Forklar dere selv tallene hvis dere ikke forstår det. Det er veldig viktig at dere skjønner hvor jeg henter tallene fra. Så, hva kan jeg betale da som dividend da? Jo, den første kan jeg betale alt. Jeg slipper betale renta. Den andre kan jeg kun betale 10 000, fordi jeg betaler 5 000 som renta. Og så den siste 7 000. Da er det enkelt for meg å sette opp følgende avkastning. Return on equity. Ja, det er 15 000. Delt på de 100 som jeg har. Men hva da med 2? Jo, det er 10 000. Men jeg har bare 50% egenkapital. Altså 50. Bang! 20%. Det er høyere avkastning. Så må ikke la dere lure av avkastning. Det ser dere her. Og den siste, når du 80% gjeld, legg merke til at du blåser opp avkastningen din ved gjeld. Hvorfor? Gjeldsgrad. Hva er det disse her får så høy avkastning for? Det er å ta på seg gjeld. De får altså kompensasjon for det. Derfor har selskapet gjeld i balansen. Så tar vi debten da. Det er null selvfølgelig med den første. 5 av det 5000, 8 av det 8. Selvfølgelig, 10%. Det har ikke noe, skjedd noen endringer der. Så WACC, det er bare ta Y-en, dele på V0-en. Husk på at V0-en er VE pluss VB. Og da er det enkelt. Første, 100, 100, 100. 1, 2, 3, 15, 15, 15. 15% alle sammen. Totalverdi 100 000. Null effekt. -80 Alle har samme verdi. Men husk på igjen forutsetningene mine. Det står et over dere. 1, 2, 3, 4. Dette skjer seg når jeg trekker inn skatt. Og nå må dere våkne. Det er litt tidlig om morgenen, kanskje fortsatt. Men dette her er ekstremt viktig for dere at dere ser. For dette er om dere blir økonomer eller ikke. Se forskjell. Bare tenk selv på når jeg trekker inn skatt her. Ok. Det er da jeg skiller mellom to typer risiko. Og derfor er det så veldig greit at vi... Om vi har den analysen her. Så jeg kaller det mellom forretningsrisiko og finansieringsrisiko.
Vi husker på tilbake fra kappen, systematisk og ikke systematisk risiko. Men den er ikke så viktig, den har vi diversifisert bort. Det vi nå kan gjøre, det er å dele opp et selskap sin systematisk risiko i to komponenter. En som vi kaller forretningsrisiko, en som heter finansiell risiko. Så forretningsrisikoen, jo, den er systematisk risiko på netto kontantstrøm. Og da er det rett og slett drift. Både egenkapitalholdere og gjeldsholdere i et selskap tar på seg den risikoen. Finansrisiko. Retter seg mot ekstra systematisk risiko, som additional systematic risk. Og da legger dere merke til, den er kun tatt på seg av egenkapitalholderne. Hvorfor? Tenk på prioritet ved konkurs. Og så regner vi, og det er den likvideringsproblematikk. Det er nemlig det nevnte. Så har vi med oss også at rentebetalingene må betales uansett. Og det blir alltid betalt før utbytte. Til mer gjeld du har, til mer rente får du. Ser dere også poenget da? At det er mer gjeld du har, til mer risiko for egenkapitalholderne. Financial risk. Da øker denne additional systematic risk. Den siste elementet, den risikoen for redusert til null utbytte, er kun aksjonæren som har finansiell risiko, og er its severity, altså dens alvorlighet, eller dens betydning, vil vokse til mer gjeld du har. Så hvis du da har liten systematisk, da kan du tenke deg følgende. Har du en drift som har lav systematisk risiko, sånn som for eksempel mat og slike ting, så kan du faktisk ha ganske høy gjeld. Sånn som Reitan. Men hvis du har et møbelbedrift som har høy systematisk risiko i driften sin, så må de ha mer egenkapital. Da er det på samme nivå. Og da tenker jeg slik. Den finansielle risiko er systematisk risiko, i og med at du ikke kan ta den vekk gjennom diversifisering. Som et resultat, så vil aksjonærene ha høyere avkastning på grunn av at de tar på seg finansiell risiko. Så hvis du er et selskap som øker gjeldsgraden, så vil faktisk den finansielle risikoen, som er båret av de vanlige ordinære aksjonærene, øke. Og KE øker. Jeg har lagt merke til at den KE-en, når jeg setter den opp, så steker den som en rett linje. Hvorfor gjorde han det? Den effekten her. Så det er rett og slett en kompensasjon til eierne for at du har høyere gjeldsgrad. Merker dere da at WACC er konstant? Her er ingen endring i K0. Det er kun KE som endrer seg.
Fordi gjeldsgraden øker. Der står her. Og leder jeg det ut. Skal dere få den sammenhengen som jeg har behov for. Først går vi ut på at vi har en indeks på systematisk risiko. Vi har for kappen. Og vi kan dermed sette opp at en beta får selskapet sine eiendeler. Rett og slett er en beta som knyttet til egenkapital ganger vekta. Pluss det for gjelda. Så legger dere merke til at det står V0 under det. Det er totalkapitalen, ikke sant? Med andre ord så er bare vekta egenkapitalen. Og den company asset, den finner ikke du noen plass. Så den må du finne selv. Det er ikke marked for det. Husk på en del har ikke marked. Det er kun egenkapitalen som har det. Og hvis du har obligasjonslån, så har du også det for gjelda. Da kan du finne verdiene. Så hvis vi da antar at beta debt er noen lik null, slik at jeg har skrevet debt, endrer det til bonds, ser jeg, slik at den blir riktig, for at du ikke får noen begrepsforvirring, den er viktig at du endrer det til bonds, slik at du ikke får det som står over den her. Der står debt, for den til bonds. For den skal være knyttet til den der. Så merker dere at de aller fleste selskaper har den lav, og vi kan rett og slett sette opp forholdet til egenkapitalen sin, eiendelen sin beta, er rett og slett et vei, den vekta som du får til, knyttet til egenkapitalen. Og da kan jeg uttrykke betaen på egenkapitalen som betaen til eiendelene ganger total verdi, V0, delt på VE, men det er bare en omforming av den der. Så, for et kun et egenkapital som selskap, så vil asset beta and equity beta være lik. Men for et selskap som har gjeld, så vil dere se at betaen på egenkapitalen vil øke. Men betaen til assen er konstant. Men vi deler det fortsatt slik opp at vi har egenkapitalbetaen, fordi den inkluderer både forretnings- og finansieringsrisiko. Så denne skille mellom asset beta, altså eiendelsbetaen, og egenkapitalbetaen, er da viktig i forhold til å bestemme et prosjekts avkastningskrav. K0. Så, må vi skille mellom det. Så husk på hva vi skiller mellom her. Nå har jeg med meg company balance sheet først. Så går jeg utover, og så har jeg nok liabilities. Skal være like nok assets. Hvis du ser på assets nå, til høyre, så ser du at den knytter til systematisk risiko på eiendelene. Og da får du betaen til company assets. Og du får K0. Den er rimelig enkel satt opp. Men hvis du går til bort og ser på forpliktelsen du har nok i norske kroner, så er det systematisk risiko. Men det er knyttet både mot gjeld og egenkapital. Equity, debt. Og så legger vi merke til at betaen til equity er da en vekten som du har på egenkapitalen, mens for gjelden så har du vekten til obligasjonene, bonds. Dermed så kan jeg rett og slett se det som K0, det er vekten av det du har på equity, pluss vekten du har på gjeld, ærlig K0. Modellen der er veldig grei å bruke. Fordi, nå kan du ikke tenke at jeg bare snudd på aktiva og passiva siden. Fordi vi har passiva siden til venstre og eiendelen på høyre hånd. Ikke sant? Så jo bare snitt litt på det. Ikke sant? Så, går vi på KE. Skal vi se på den nøyaktige forholdet mellom disse to.
Ja, då brukar vi det var ändemodell. Då ger vi följande uppsätt. Att V0 är då Y över K0. Skriv det om. Då har vi att Y är lik V0 gånger K0. Som är tillnärmare lik. Alltså tre likhetstecken. Det är samma som VE gånger K0 plus VB gånger K0. NB. Det är sånt tillnärmare lik. Då kan vi uttrycka detta som KE först över dividende delt på värdien på egenkapitalen. Som är tillnärmare lik Y minus VB. Sträcker du från gälla alltså. Delt på V. Du tar ut räntor alltså. Husk på att vi har i perpetuity här nu. Och så går vi på definition av Y. Som vi har definierat ovanför. Y är lik V0 gånger K0. Sätter han rätt in. Och brukar vi den därifrån. Rätt in här. Vi har brukat det uttrycket. Här. Du kan välja vad du vill göra. Sätter rätt in. Och så kancellerar och så rätt och slett förenklar vi. Och vi har KE som K0 plus K0 minus gäller sin avkostning. Och så gäldsgraden. Märk dock likväl K0 är konstant. Två element, K0. Så den krävde avkastningen på förrättningsrisiko plus då K0 minus KB och väcknade. Och denna här representerar den finansiella risikopremien och är rätt och slett en linjär funktion av gäldsgraden VB över VE. Och det kan jag uttrycka enkelt uppsatt i det exemplet som vi hade sist uppe. K0, 15%. Husk på att det på detta är slide. Referensen tillbaka igen till slide 25. 25. Husk nu vad jag kan göra nu. K0 är lik 15. KB är då lik nog 80 000. KD dividend är 10%. VM var nog 20 000. Husk på igen han hade 80% gäll och 20% egenkapital. Egenkapitalens avkastning är där med K0. Plus K0 minus KB. Delt på gäldsgraden 80 delt på 20. Yes! 35%. Rätt på plats i gång. Och därmed så kan jag också utveckla detta som att hvis du har egenkapital och så börjar du att ta på dig gearing G, fotskrift G. Så kan jag bruka den utan gearing, K-E-U-G, out, without gearing, U-G. Kan vara samma som K-E-U-G minus K-B gånger gäldsgraden. Och då har vi tagit en 100% ekofinansierad bedrift och så har vi bara påfört en gäld. Och då vet vi vad som sker. Där står det. Vi vet nöjaktigt hur hans KE utvecklar sig. Hur får göra han går hans liksom det där? Jo, för att hålla K0 konstant. För den ändrar ju sig inte. It's a simple world. Så igen. Det har ingen betydning hur du finansierar sällskapet. Det har Miller och Mogliani slått fast. Men jag har nog funnit ut hur KE må utveckla sig över gäldsgraden för att kompensera till ägarna slik att K0 är konstant. Beautiful. Jag kan visa detta här gärna med en helt enkel arbitrageargument. The arbitrage proof.
Jeg tar det ikke det. Det er litt mye detaljer. Og det krever en sånn oppsett av den her, gjennom en sånn oppsett. Og jeg kan fortelle hver enkelt element, hvordan jeg som investor kan flytte meg, fordi at jeg har en avkastning. Hvis dere legger merke til equity cost of capital, KE, den 16,6, og den andre 16. Hvorfor vil jeg investere i her? Hvis jeg er en god investor, så går jeg selvfølgelig på det som gir meg høyest avkastning. KE. Og da kan jeg argumentere slik at hvis jeg da beveger meg vekk fra det selskapet som gir meg dårligste inn i det beste, ja, så vil jeg rett og slett tvinge markedet i balanse. Slik at avkastningskravet hos den ene blir påfallende lik det andre. Der står det. Det er en ren flytting av penger fra en til to lommer. Og jeg kan faktisk reversere det samtidig. Så, forklarer jeg. Gå gjennom det. Les det hvis dere har tida. Og så kan jeg rett og slett sette det opp som et eksempel totalt sett på hvordan det blir sjående ut. Følg det gjerne. Jeg har også vist det helt med tall. Jeg kan også reversere det tilbake igjen. I motsatt tilfelle. Dersom det andre har dårligere avkastning enn det andre. The reverse arbitrage proof. Bare pass på at du som investor, du skal hele tiden prøve. Det er samme som du kjøper strøm. Prøv å finne den kunden som har lavest pris på strømmen. Flytt til den. Bruk markedet for alt det er verdt. Her gjør jeg det. Sånn til slutt. Før jeg går på en kompleks world, som ikke er pensum, så tar jeg med to punkter. Bare pass på igjen at vi har utgangspunktet for alle disse argumentene var at vi har en gjeldsgrad. Husk på igjen at for i hele tatt å komme opp i denne arbitrasesituasjonen som vi startet med, så må markedet være ute av likevekt. For ellers har ikke dette skjedd. Så it must be in disequilibrium. Hadde det vært i likevekt, equilibrium, så har ikke dette oppstått. Så husk på, det eneste jeg forlanger i sånne markeder er det at det er trykk mot likevekt. Og da setter jeg vekk alt som heter regjering, offentlige myndigheter og alt mulig sånne ting. Det er totalt uinteressant her. Det jeg er ute etter, det er at vi har en trykk inn som investorer mot å gå mot det investeringen som hele tiden er det mest lønnsomme. Og så må dere merke dere at det er ikke noe galt i det. Poenget er at det ved å gjøre det, så tvinger de markedene tilbake i balanse. Det er heller verre at det ikke gjør noe. For da er du i en situasjon med konstant ulikevekt. Og tror det holder. Bare pass på at jeg har disse kommentarene til disse kapitalstrukturene. Og konklusjonen min er samme forretningsrisiko, samme kostnad. K0. En endring i gjeldsgraden skulle gi K0 uendret. En økt avkastning som er krevd fra de ordinære aksjonærene, som da kommer som en konsekvens av økt gjeldsgrad, gir rett og slett en kompensasjon for å ta på seg forretningsrisiko, eller finansiell risiko. Og det blir uttrykt slik gjennom en linjær funksjon der du har gjeldsgraden ute til høyre. Så du skjer x-aksen på K0, stiller altså på K0, starter akkurat på K0, K0 er en rett linje ut,
så starter han med x-aksen på K0, og så stiger han akkurat slik som gjeldsgraden tilstiger, slik at K0 blir konstant. 3. Det som er mest viktig, finansiering er uviktig. Påvirker altså ikke ordinære aksjoner. Så igjen, uten skatt, husk bare forutsetningen. Merk dere to effekter fra Modle Magliani. Når dere punkt 2. Først, selskapet tar ut en fordel i og med at gjelder billigere enn egenkapital. 2. Selskapet tar på seg en ulempe fordi at avkastningskravet til aksjonærene øker. Tilsvarende den da. Og det så går det i null. Cancel out. Det utligner hverandre. Legg noe merke til før vi avslutter. Det står en hel avsnitt med complex word. Hvis du følger med oppe på, helt oppe på slidene, så har jeg altså en complex word. Dette får dere i neste omgang i finans. Dette må dere ha med. Fordi skatt er såpass viktig, og det medfører at dere får en konklusjonsendring som betyr at ja, jeg kan ikke se det til dere. Det som skjer, det er det at hvis du har gjeldsgraden her, VB og VVE, så hadde vi en verden som sa sånn, det var K0. Og så hadde vi KE som gikk sånn. I en verden med skatt, så vil du få en situasjon som sier følgende. K0. Han faller. Og denne her vil få en sånn tendens til han kommer ut her, og så begynner han å falle. Men dette er da en utvidelse, altså om ikke selvfølgelig pensum til dere, men det er veldig smart å tenke igjennom, for hvorfor faller han slik som det der? Jo, fordi at gjeldsgraden blir så høy, at egenkapitalen ikke har noen risiko lenger, den er tapt allerede. Dermed så vil du se at lederne begynner å ta beslutninger med ekstrem høy risiko, fordi det skal rett og slett gjenvinne egenkapitalen, og det går som regel galt. Konkurs. Så det jeg skal gjøre da i morgen, det er å slå dette sammen. Og da vil jeg slå sammen investering og finansieringsbeslutningene. Det er ikke mye å slå sammen egentlig. Fordi jeg har sagt at vi skal ikke påvirkes av noe. Men jeg vil gi dere en innblikk i at det er flere modeller. Ikke bare i Novadi-metoden, så det er en ting. Det er greit. Men det er noen små variasjoner her. Blant annet Miller og Mogliani har en noverdi, og vi har en tradisjonell noverdi. Jeg skal bare vise dere forskjellen på det, og så vil jeg til slutt i morgen gi dere en kort avslutning på noen kommentarer til dividendbeslutningen som kommer som en konsekvens av at du har valgt en gjeldsgrad. For vi vil tro at med den gjeldsgraden som du har, så har du også tatt på deg en rolle med å betale dividende. Slik som nesten er påkrevd for energiselskapen i forhold til eierne som kommune, som Statkraft er for staten.
Staten tar jo store deler av Statkraft sitt overskudd tilbake til statsbudsjettet. Disse statseide selskapene blir jo da nærmest tappet av alt sitt utbytte. Og så må dere merke dere følgende. Staten slipper å betale formuesskatt og skatt på utbytte. Men det må du gjøre. En klar feilgivning av eierskap i Norge. Jeg stopper der. Vi ses i morgen. Det er klokken 14:15.